Hei, velkommen til digital undervisning fra Dyreparken. Jeg heter Helene. Og jeg heter Tina. Og nå skal vi lære dere mer om dyregrupper. Det vil si pattedyr, fugler, krypdyr, amfibier og insekter. Og da lurer vi bare på, er dere klare? Hørte ikke? Kom igjen nå! Er dere klare? Ah, det hørtes bra ut, altså. Og hvis dere har noen spørsmål til oss underveis, så kan dere ta og stille det i kommentarfeltet på YouTube, sånn som dere pleier. Og hvis vi spør dere om noe, så er det lov til å svare høyt i klasserommet. Vi kaller en bestemt type dyr for en dyreart. Og to dyr innenfor en dyreart, de kan få unger med hverandre, og ungene de kan igjen få sine egne unger. For eksempel en rød panda. To røde panda de kan få unger med hverandre, og denne røde pandaungen vokser opp og får sine egne unger sammen med en annen røde panda. Ja, dyrene, altså dyreartene, de blir delt inn i grupper utifra hvordan de ser ut og hvordan de er. Og det kaller vi systematikk. Altså vi putter alle dyreartene, inn i et system. Og alle dyrene i verden, de tilhører dyreriket. Og så har vi undergrupper under dyreriket, som vi deler inn de forskjellige dyrene igjen. Kjenner dere til noen dyregrupper? Det var kanskje noen som tenkte på kattedyr, eller primater som er aber, eller kanskje du tenkte på fugler eller fisker. Ja, det er utrolig mange forskjellige dyregrupper, og aller først så skal Helene fortelle dere litt mer om den gruppa som vi mennesker tilhører. Hvilken gruppe er det? Vi mennesker, vi er pattedyr. Og pattedyr, de finnes nesten overalt på hele jorda. Noen pattedyr lever nede i jorda, for eksempel muldvarper, og noen lever i lufta, flaggermus, mens andre de lever i havet, for eksempel hvaler. De er pattedyr i skogen og i ørkenen, nesten overalt. Alle pattedyr har noen felles kjennetegn. Det vil si noe som er typisk for dem. Vet du hva som kjennetegner et pattedyr? Pattedyr, det kan en egentlig høre fra navnet de sitt. De har patter, eller pupper, som har melkekjertler som produserer melk, som de bruker til å gi til ungene sine. Kom da. Når pattedyr er gravide, sånn som hun her, så sier vi at de er drektige. Og hvor lenge et pattedyr går drektig, det varierer veldig. For eksempel elefanten, de kan gå drektig i nesten 2 år, mens en punggrevling, de går drektig bare i 12 dager. Og marsvinene, sånn som disse, de går drektig litt over 2 måneder. Og hvor mange unger et dyr får, det varierer også veldig. Veldig mange av de store dyrene, de får gjerne bare én unge, for eksempel en giraff. Mens sånne små dyr, sånn som marsvinene, de kan få så mye som 8 unger av gangen. Pattedyr passer på ungene sine etter fødselen. De gir dem melk, beskytter dem mot farer og lærer dem ting de trenger som voksne for å klare seg selv. Og noen pattedyr de er helt hjelpesløse når de blir født. For eksempel en tigerunge som er helt blind og døv når de er helt nyfødte. Mens andre pattedyr, de klarer en del ting selv allerede når de blir født. For eksempel byttedyr som en antilope. De må reise seg opp og stå på beina bare noen minutter etter fødselen. Pattedyr er dekket av hår på kroppen. Og hårene de er som regel pels, men de kan også være for eksempel værhår, eller man, eller pigger. Og sauen her, den har veldig mye god pels. Mens vi mennesker, vi har ikke så veldig mye pels.
Er det noen av dere som vet hva slags pels dette er? Det er fra en kamel. Så har jeg en annen pels her. Hva tror dere det er for noe? Dette er pelsen til en zebra. Og så har vi en pels her, som er veldig god og tjukk. Hva slags dyr er det? Dette er en oterpels, og den er utrolig tjukk og god. Det er faktisk på størrelsen med en liter negl, så er det 70 000 hår. Og denne her pelsen her, det vi ser av pelsen, det er sånne dekkhår. Men oteren har også veldig god underull, og det gjør at vannet ikke kommer ned til huden og får avkjølt oteren. Pattedyrene, de har lik kroppstemperatur hele tiden. Sånn som oss mennesker, vi er stort sett hele tiden 37 grader. Kom da, dere. Det gjør at pattedyr, de kan leve der det er veldig varmt og veldig kaldt. Og en litt sånn morsom ting om pattedyr til slutt, det er det eneste dyret som har ørene ut på utsida av hodet. Nå er Tina hos en dyregruppe som heter reptiler. Vet du noen dyr som hører til denne gruppa? Neste gruppe ut, det er reptiler, eller krypdyr, som vi også kaller dem. I Norge så har vi fem ulike reptilarter. Det er buorm, så er det slettsnok, nordfyrfisle, stålorm, og den siste, som mange sikkert har hørt om, hoggorm. Men i hele verden så er det mer enn 10 000 ulike reptilarter. Kan dere navnet på noen av de? Innenfor den gruppa som vi kaller for reptiler, så har vi fire undergrupper. Og den ene, det er slanger, så har vi krokodiller, øgler, og den siste og fjerde, det er skilpadder. Slanger og øgler, det er de som er nærmest i slekt, hvis vi tenker på det store systemet av dyregrupper. Så har du gruppa som jeg sa heter krokodiller. De er faktisk i slekt med dinosaurene. Så krokodiller, det er egentlig nåtidens dinosaurer. Og til slutt så har vi jo skilpaddene. Og skilpaddene, der har vi både landskilpadder, og så har vi havskilpadder. Og så har vi også noen som lever i ferskvann. Den minste skilpadda, den er bitte, bitte liten. Den blir faktisk bare 5-10 centimeter lang. Mens den største skilpadda i verden, det er Galapagos-skilpadde. Den kan veie så mye som 400 kilo. Men med så mange ulike reptiler, hva har de egentlig til felles? Hva er det som kjennetegner reptilene? I motsetning til pattedyr, som føder levende unger, så legger de aller fleste reptilene egg. Og disse skilpaddene, disse legger også egg. Og de lever jo på land, dette er en rødfota landskilpadde. Men så har vi jo noen store skilpadder som lever i havet, og så har vi også noen som lever i ferskvann. Og de kommer faktisk opp på land når de skal legge egg. Sammen med krokodillene, de graver de ned i sanda. Og så blir eggene liggende der, helt til de klekkes. Og så hvis det er noen havskilpadder, så graver de seg opp til toppen av stranda, og så må de ta og kjappe seg ut i havet. Så det at reptiler legger egg, det er altså den første fellesnevneren for dem. Nummer to, det er at reptiler, de er dekket av skjell. Skilpaddene, de har jo sånn stort skall. Men også her, som det ser ut som de har sånn hud, så er det skjell på kroppen. Og det så dere også på slangen som jeg holdt i sted. Hele kroppen er dekket av skjell. Og det gjør at reptilene ikke tørker ut. For den tredje
fellesnevneren, altså det tredje kjennetegnet, det at reptiler, de vekselvarme. Husker dere hva vekselvarme betyr? Ja, det betyr jo at kroppstemperaturen til reptiler, altså den temperaturen de har inni kroppen, det den samme som det i omgivelsene. Så hvis det veldig varmt rundt dem, så har de ganske varm temperatur, altså en høy temperatur inni kroppen. Og hvis det kaldt, så synker kroppstemperaturen. Så derfor så kan man finne for eksempel øgler eller slanger eller andre reptiler ute når sola skinner på en stein eller i sanda. For da ligger de der og så varmer de kroppen opp. Litt sånn som vi gjør når vi soler, så blir vi varme. Men de varmer opp hele kroppen. Nå Helene hos noen dyr som tilhører en gruppe som også legger egg. Men disse har fjær, og så kan nesten alle de fly. Hvilken gruppe tror dere dette er? Det var mange som svarte fugler, og det selvfølgelig helt riktig. Fuglene de stammer fra dinosaurene, og for 150 millioner år siden så fløy det rundt sånn fuglelignende dinosaurer. Men hvordan klarer egentlig fugler å fly? Jo, fuglene de veldig lette, blant annet på grunn av at de har hule bein i kroppen sin. Og fuglene de dekket med fjær, og så har de noen kraftige flygemuskler. Og da det sånn at forbeina de sine, det omgjort til vinger som de kan flakse med. Og da det sånn at de flakser, sånn at de kommer opp og fram. Kroppen til fuglen dekket av fjær. Og fjærene de hjelper fuglen å holde varmen, eller beskytter mot sterk varme. Det finnes fire forskjellige typer fjær. Det styrefjær, dun, vingefjær og halefjær. De aller fleste fugler kan fly, men det finnes noen unntak. Strutsen her kan ikke fly. Og det blant annet fordi hvis vi ser på fjærene til strutsen, så det ikke sånn sammenhengende sånn som det på en papegøye. Det helt sånn løst. Det gjør at de ikke kan fly. Men til gjengjeld så de veldig gode til å løpe. De kan løpe 70 km i timen i 30 minutter. Et annet kjennetegn på fugler at de legger egg. Hvilken fugl har lagt dette egget? Det var mange som svarte struts. Det helt riktig. Strutseegget verdens største egg. Og et sånt egg det tilsvarer 20-24 hønseegg. Men hvis vi ser på størrelsen til fuglen, altså størrelsen på strutsen i forhold til egget, så det faktisk verdens minste. Så det verdens største egg i dag. Men hvis du synes det var stort, så skal du se på dette egget. Wow, det svært! Dette egget fra en elefantfugl. Og det en fugl som tidligere levde på Madagaskar. Og i et sånt elefantfuglegg, der det plass til 160 hønseegg. Det kjempestort, og det kunne veie opp til 10 kilo. Men noen fugler legger også veldig små egg. Og det aller minste egget, det fra kolibriene. De minste kolibrieggene bare 0,27 gram store. Det plass til 200 kolibriegg i ett hønseegg. De fleste fugler laver et reir for å beskytte eggene og ungene. Og hvordan dette reiret det varierer fra fugl til fugl. Men sånn som krondyr har lavet et reir her. Og de bruker greiner og plantematerialer til å lave et reir oppi treene. Og da det sånn at fuglen bruker kroppsvarmen sin til å varme eggene. Så de ligger der, og da kaller vi det for å ruge. Og da varierer det hvor lenge de ligger på eggene. Sånn som for krondyr så ligger de i 30 dager. Og etter 30 dager så klekker egget, og det kommer ut en liten kylling.
Og nå det faktisk akkurat kommet ut en liten krondyrkylling her i dyreparken. Og den ligger nå oppe sammen med mora si. Og etter at disse kyllingene kommer ut, så det sånn for veldig mange fugler at foreldrene passer på dem og gir dem mat. Og det litt spesielt med duefugler, for de gulper opp en sånn melkelignende masse som de gir til ungene sine. Og da det sånn at den ungen vil være oppe i reiret ganske lenge, i en måned, før han kommer ut av redet. Og etter det vil også begge foreldrene hjelpe å passe på ungen og gi han mat ganske lenge. Voksne fugler har akkurat som pattedyr lik temperatur hele tiden. Men den høyere enn hos pattedyr. Han mellom 38 og 44 grader. Fugler har ikke tenner, men de har i stedet et nebb som de bruker til å spise. Og dette hodeskallen til en tukan, og de har et stort og farverikt nebb. Og når tukanen sitter inne på de tynne greinene, så bruker de det nebbet til å allikevel nå fram til de fruktene som er ytterst på greinene. Det ser ganske tungt ut, det nebbet, men det faktisk ikke det. For inni her så det flere luftrom. Men dere, hvilke dyregruppe dette? Frosker, padder og salamandere. Det amfibier. Det et litt vanskelig ord, litt sånn rart nesten. Men amfibier, det noen dyr som faktisk på en måte har to liv. De har et liv i vann og et liv på land. Og det passer jo veldig fint når amfibium betyr begge typer liv. I Norge så har vi 6 arter med amfibier. Vi har nordpadde, så har vi små salamander og stor salamander, og så har vi 3 frosker. Den vanligste frosken, det buttsnutefrosk. Og så har vi noe som heter spissnutefrosk. Og så har vi en frosk som dere kanskje har hørt om før, nemlig damfrosken. Og damfrosken, den Norges mest trua dyr. Damfrosken kritisk trua, og det nivået før utrydda. Så derfor så har vi noen damfrosker her i dyreparken. Og de damfroskene, de legger egg som blir til rumpetroll. Og så blir det til sånne frosker sånn som dette. Og så setter vi de ut i naturen for å hjelpe damfroskene litt, sånn at de kan overleve helt selv etter hvert. Så hva kjennetegner amfibier da? Jo, de har en veldig tynn hud. Og på grunn av den tynne huden som ikke dekket av skjell, eller for eksempel hår og fjær, så de helt avhengig av fuktighet og vann for å ikke tørke ut. Nummer 2, det at de vekselvarme, sånn som reptilene. De har samme kroppstemperatur som omgivelsene rundt seg. Så hvis det veldig kaldt ute, så blir kroppstemperaturen til amfibien lavere. Og samme hvis det varmt, så får de en høyere kroppstemperatur. Derfor så går for eksempel damfrosken i dvale om vinteren, for da blir det jo så kaldt her i Norge. Så da går de i dvale, og så sover de for å ikke bruke så mye energi. Amfibier, de legger også egg, men ikke sånne egg som fuglene og reptilene legger. De legger noen små egg i sånne store geléaktige klumper, og de legger de i vannet. Disse eggene, de utvikler seg til rumpetroll. Og de rumpetrollene, de svømmer rundt i dammen, og så etter hvert så det sånn at de vokser ut bakbein, og så får de frambein, og så tar halen og krymper inn, og så blir det til en bitteliten frosk eller padde. Det samme skjer ganske med salamander, men salamandere, de mister ikke halen. Som jeg sa, så har jo på en måte amfibien to liv. Et i vann, og et på land. Når rumpetrollene klekker seg eggene, så har de gjeller, sånn som fisker, sånn at de skal få luft til kroppen og oksygen. Men når de utvikler seg
og går gjennom metamorfosen, så får de etter hvert lunger som gjør at når de da kommer opp på land, så kan de puste. Og alle amfibier, de faktisk rovdyr. De spiser kjøtt. De spiser insekter, meitemarker, tusenbein og andre små dyr. Den siste dyregruppa som vi skal snakke om i dag, det verdens største dyregruppe. Hvilken gruppe tror dere det er? Insekter verdens største dyregruppe. Det finnes over 1 millioner insekter, og det nok veldig mange vi mennesker ikke har oppdaget enda. Det finnes både pinnedyr, maur, sommerfugler, biller, veps, mygg. De lever under bakken, på bakken. De kryper og kravler og flyr. Noen lever i lufta, i skogen og i husene våre. Ja, og det finnes til og med insekter i ørkenen og under vann. Og faktisk på Antarktis og Arktis. Insektene, de så å si overalt. Og grunnen til at de har kommet så mange steder, det fordi at de har vinger. Med så mange forskjellige arter insekter det mange forskjeller. Men det også noen kjennetegn som felles for alle insekter. Ja, alle insekter de har en kropp som delt i tre. De har et hode, og så har de et bryst, og så har de en bakkropp. Og så det sånn at de har 6 bein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, som alle sitter fast i brystet. Og helt foran så har de 2 antenner som de bruker til å føle og lukte med. Insekter de har ikke en ryggrad eller skjelett, sånn som pattedyr, fugler, amfibier og reptiler har. De det vi kaller for virvelløse. I stedet for å ha et indre skjelett, så har de et ytre skall eller skjelett som beskytter og støtter opp kroppen. Og det kaller vi for kutikula. Insekter de legger egg, og så har de livsstadier. Det betyr at når de vokser og utvikler seg, så skjer det i helt ulike deler. For eksempel en sommerfugl. Sommerfuglene de legger egg. Og så klekkes disse eggene, og da kommer det ut en larve. Og den larven den spiser og vokser, og så etter hvert så blir den til en puppe. Og de puppene de henger jo fast på en grein eller kvist. Så henger den der ganske lenge, og så vokser det fram en sommerfugl inn i puppa. Sånn at når den puppa åpner seg, så har du en fiks ferdig voksen sommerfugl som kan fly ut. Andre insekter, sånn som denne kule gresshoppa her, klekker opp fra et egg. Men de har ikke en stor forvandling, sånn som sommerfuglen har. Det klekkes en liten gresshoppe som ser nesten ut som den store. Og det kalles for en nymfe. Og den vokser stor til en voksen gresshoppe som veldig lik på den lille nymfa. Men Helene, hva med edderkopper? De insekter? Nei, edderkopper de hører til edderkoppdyrene. Og de har 8 bein, ikke 6 sånn som insektene. Så de hører til edderkoppdyr sammen med for eksempel flått og midd. Nå har dere lært at pattedyr det dyr som føder levende unger, som drikker melk av mora, og så har de pels på kroppen. Krypdyr kalles også reptiler. De legger egg, de har skjell på kroppen, og de vekselvarme. Fugler de kan fly. De har vinger, fjær, og så har de et nebb. Amfibier de har et liv både på land og i vann. Insekter det verdens største dyregruppe. Neste gang så temaet smarte dyr. Vi ses da.